Amen. Halleluja, halleluja. Hjertelig velkommen til kveldssending her fra Sion Molde. Siste gangen det var god kveld, men i dag det er virkelig en blanding. Halleluja, det er vi virkelig takknemlig for. Og vet du hva, du som ser på oss der ute, det er kjempebra at vi har ikke fått restriksjoner at kone og mannen skal ha avstand. Det hadde virkelig vært så kjedelig. Og derfor vi virkelig ser at her Jim og sin vakre kone sitter nærmere hverandre, og de koser seg. Amen. Det er virkelig bra. Livet hadde virkelig vært så kjedelig hvis det hadde også gitt oss restriksjoner at jeg skal stå bort kona mi. Oi. Takk og lov at det ikke har skjedd. Amen. Men derfor dere ser at Justen og Hegge står, de sitter på avstand. Fordi det er veldig viktig for oss å respektere regler. Amen. Selv om vi tror på Guds beskyttelse, men samtidig vi må bruke virkelig hode og kunnskap. Amen. Halleluja. Vi er ikke bare kristen som klatrer på trær, som virkelig noensinne så tenker, men vi er også hode som virkelig virker. Halleluja. Takk og lov for det. Og det er en velsignelse som vi har fått fra Gud. For vi går videre. Jeg vil virkelig gjerne å ønske hver enkelte velkommen som ser på oss. Vi skal bruke en times virkelig refleksjon, både bibelske og menneskelig refleksjon, på et tema som er bekymring. Vi vet at det virkelig nemlig noe som bekymrer seg, spesielt i den tida som vi lever i. Og hadde ikke heller vært det koronaviruset, vi kunne alltid virkelig oppleve bekymring, fordi livet blir ikke alt som ønsket, og det er med å skape virkelig bekymring. Så derfor det er et naturlig tema å snakke om, slik at vi kan leve, halleluja, i den styrken som Gud har lagt inn i oss, og vi kan leve i tro på Gud, men da er det viktig at vi skal reflektere det sammen. Bli med, jeg tror du kommer til å bli velsignet, amen. Du vil få en inspirasjon, og du vil virkelig høre Gud som taler til deg, fordi Guds ord er Guds tale til deg og meg i Jesu navn, halleluja, og vi kan også selvfølgelig dele erfaringer som vi sitter med, som dere ser her. Det er ikke bare ungdommer som sitter her. De har virkelig erfaring med livet, og de skal dele litt grann sammen med deg i Jesu Kristi navn. Så ønsker deg velkommen, og ikke gå bort i Jesu Kristi navn. Og for vi skal starte, jeg vil be Jim til å be over mot deg. Ta mikrofonen og be for virkelig at Gud skal være med oss, på den en times sending her i kveld. Amen. Ja, kjære far i himmelen, takk Jesus at du er midt iblant oss her. Takk at vi skal få være med i kveld og til oppmuntring for folket som lytter og ser på programmet i kveld, herre. La det bli til inspirasjon for oss. Kanskje det kan bli til trøst, herre. Det blir til oppmuntring, herre. Kanskje vi skal få svar på spørsmålene. Om vi skal få lov å legge våre bekymringer, herre. Kanskje vi kan få snakke ord som går inn i hjertet, så vi kan høre, så vi forstår det som blir sagt, Jesus. Bare takker for denne kvelden, herre Jesus, at du er med oss nå. Så ber vi, Jesus, at du har velsignet det som skal være her i kveld, herre. Vi ber om stor nåde over oss som skal dele om våre tanker og våre opplevelser, Jesus. Takker vi, herre, at du er med, Jesus. La alt bli til din ære. Takker vi for at folk må få se at det går an å komme seg gjennom hverdagen uten at det blir så veldig mørkt og trangt. For det er håp, det finnes en løsning. Takker jeg for det i Jesu navn. Amen. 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 Da vet vi at Gud er her. Amen. Når vi har virkelig kalt han, da vet vi at Gud er her i Jesu Kristi navn. Og for vi skal høre virkelig andakten for dagen som vår kjære søstre Hegge skal ta, det er viktig at alle presenterer seg selv, amen, slik at dere skal virkelig vite hvem som snakker her. Amen, halleluja, det er utrolig godt at vi skal virkelig bli kjent med deg akkurat der du er. Fordi når du ikke kan komme til oss, vi har gjort et valg å komme til deg, nemlig i ditt hus, slik at du kan sitte og høre på oss. Vi besøker deg gjennom det vi skal virkelig dele med deg, for det er godt å bli kjent med de som skal besøke deg i dag, slik at du skal ha fellesskap sammen med oss, selv om det er på avstand i Jesu navn. Amen. Og vi begynner der. Hvem er du? Og så presenterer deg, og så går vi sånn. Ja,
Jeg heter Jim Kvernberg og kommer fra Eidsvågen. Det cirka 5 mil fra Molde her, og jeg hører til menigheten Sion Molde. Og til vanlig så har jeg kjørt buss nå i noen år, og det er veldig trivelig jobb. Jeg har aldri haft så bra jobb, så det. Amen. Og i min side her så sitter min vakre kone. Amen. Så jeg litt om seg selv, hun er. Ja. Og hun heter for Inge-Lise Kvernberg. Jeg har bodd på Eidsvågen nå i 35 år. Men jeg vokste opp på Nordmøre, på Hjemnes. Og jeg står i en tjeneste for Herren på Høgden Folkehøyskole. Det er litt viktig å si. Det er Amen. Gud som kalt meg inn til det. Amen. Og det å få lov til å være her i Sion nå, betyr veldig mye for oss begge to. Amen. Og vi har 2 barn, og vi har 6 barnebarn. Tenk Amen. På det. Oh, 6 stykker. Han var så ung som jeg er, Albert. Amen. Ja. Ja, det er ikke verst. Ja, det er ikke verst. Men det er utrolig flott å få lov til å være her. Amen. Og jeg håper at dere blir sittende og åpner hjertet dere i kveld, så har dere også besøkt. Amen, amen. Veldig bra, veldig bra. Begge to er forkynner i menigheten, og de gjør en kjempebra jobb. Amen. Hei, hei. Jeg heter Hege Bjølverud Pettersen. Og jeg bor ute i, heter vel ikke Frena kommune lenger, men det er Hustavika kommune. Og der er jeg jo gift med en bussjåfør. Amen. Ikke med han, men en annen bussjåfør. Og har 4 sønner da. Amen. Og jeg er aktiv her på Sion. Amen. Fantastisk god menighet. Mm. Amen. Og det må bare si at hun er også med, en av forkynnere og i lederrådet, og gjør en fantastisk jobb. Amen. Ja, jeg heter Jostein. Jostein Bø, og jeg kommer fra Vestnes på sørsiden til Fjorda. Jeg er ingeniør av bakgrunn, utdanning. Jobber i det offentlige byråkratiet. Det har jeg plassert meg mange ganger. Amen. Ja, jeg er gryende pensjonist. Jeg er gift, ja, og har 2 barn. Litt spredt utover i landet. Mm. Og noen barnebarn. Amen. Ja. Veldig bra. Det er veldig godt å høre, Jostein. Jostein er virkelig en av de som kom inn her og er med å styrke oss i menigheten og gjør en kjempebra jobb. Vi er så takknemlige, Jostein, å ha deg sammen med oss. Og det betyr enormt veldig mye for oss. Amen. Og vi ber at du skal bare enda mer føle seg hjem. Amen. Fordi du er virkelig en stor velsignelse for oss. Amen. Så nå, da vet dere... Amen, hvem vi er. Så mange, mange virkelig av dere kjenner meg. Jeg trenger ikke å presentere meg engang. Amen, halleluja. Mange kaller meg Pastor Albert. Og det er virkelig, jeg er takknemlig av pastoren her på Sion i Molde. Og jeg må være takknemlig. Jeg er så takknemlig at jeg har masse gode medarbeidere som dere ser her. Og tror at vi skal bli velsignet her i kveld. Takk for virkelig alle gode medarbeidere. Og ikke minst gode medlemmer. Som virkelig gjør virkelig arbeid mulig her på Sion. Jeg er veldig stolt av dere, veldig takknemlig for dere i Jesu Kristi navn. Amen. Og vet at det er mange andre plass som følger på oss, som har ringt til meg fra Hamar, Skien, Kristiansand, Trondheim, Bergen, som har bare sagt hjertelig velkommen om dere er koblet på akkurat nå og følger med i Jesu navn. Da skal vi ha andakten for dagen. Med Hegge. Amen. Da skal vi se. Da gjør vi sånn. Da har vi et lite alter foran meg her. Ja, i Jesu navn, da skal jeg åpne andakten, og den skal være veldig kort, men innholdsrik. For temaet i dag, det er bekymring. Amen. Og bekymring er det vel noe som vi alle kan erfare at vi har hatt. Men vi vil dele med det som står skrevet i salmene 32, og det er vers 6 og 7. Og der står det slik. Derfor skal alle fromme be til deg i trengselstider. Om det kommer en veldig flom, skal ikke vannet nå dem. Hos deg kan jeg skjule meg. Du bevarer meg fra trengsel, og lar frelsesjubel lyde omkring meg. Den synes jeg er veldig sterk, at derfor skal alle fromme ja be til Gud i trengselstider. Om det kommer en veldig flom, så skal ikke vannet nå oss.
Og jeg tenker sånn veldig selv på bekymring, så kan det være sånn veldig forskjellig måte bekymringene kan komme på. Det kan være bekymring som gjør at vi, åh, kommer det igjen? Nå skjer det igjen. Tar det aldri slutt? Skal det liksom, du ser liksom ikke utenden av det, og du føler at du har erfart det så mange ganger, og så blir du sliten, og så blir du motløs, og så skaper du frykt. For bekymring kan skape frykt, og det kan skape motløshet, og det kan også gjøre at du mister liksom håpet og troen. Og så finnes det også den bekymring som kommer kanskje overraskende på det, at du får den som følelsen at det her, hva er det som skjer nå? Det her har jeg aldri opplevd før, og det er det verste jeg har opplevd kanskje, at hva er det? Du får litt sånn sjokk på en måte, og du blir veldig redd og engstelig, for det her har du ikke opplevd før. Og det blir liksom som en, du befinner deg i en tykk tåke, kan jeg se for meg. Der du er i en situasjon som du kanskje føler at du ikke kan hverken se gjennom eller se over. Og det gjør at du blir veldig redd. Du blir veldig sånn blind. Hva gjør jeg nå? Hva er det som skjer? Og det er akkurat den bekymringen der er veldig vond å kjenne på. Og det, da er det ofte at jeg tenker det at jeg har liksom erfart litt det der at når du står midt i den tåka, så er det det valget du må ta akkurat der og da. Hva gjør du nå? Kanskje har du også erfart at jeg har jo opplevd verre før. Det gikk jo bra. Jeg kom meg ut av det. Men akkurat det her, det var jo fryktelig. Men jeg kjenner liksom selv av erfaring på en måte at jeg har begynt å ta et valg når jeg står midt i en sånn situasjon. At jeg kan velge om jeg vil ta imot bekymringen og holde på den. For en bekymring kan også starte med en liten tanke, og så kan den vokse seg større og større og større, der det blir så stort at du, det blir som et fjell, og du skubber deg selv inn i et mørke. Eller du kan velge at nei, det her vil jeg ikke ta inn i mine tanker. Jeg vil ikke ha det inn i hjertet mitt. For bekymringen kan starte med en liten tanke, og så kan det bli til en voldsomt til frykt og en angst, og du blir veldig deprimert. Så det er å ta det valget, at jeg vil ikke ta imot den bekymringen her. Jeg har et valg, og hva er det valget? Og da tenker jeg ofte, jeg opplevde også en gang at jeg fikk en veldig sånn bekymring på meg, som jeg følte at det her, hvordan skal jeg takle dette her? Og det mer jeg tenkte på, det mer ble det helt forferdelig. Og det er en veldig sånn smerte det kan bli ut av det. Og gikk og satt meg på sengekanten, som jeg ofte gjør. Går inn og så setter jeg meg på sengekanten, og så ser jeg opp på Gud, og så er jeg veldig ærlig med Gud. Og så sier jeg at nå opplever jeg noe her som er fryktelig vondt. Og det er som Gud sier til meg at hva velger du da, Hege? Vil du ha den bekymringen, eller vil du stole på meg? Og da er det sånn at jeg tenker at, ja, kan jeg virkelig stole på det? Ja, jeg glemmer jo det nesten hver gang. At Gud, du sier jo det, at jeg ikke skal være bekymret for noen ting. Og det er et sterkt bibelvers, som faktisk står i Filippebrevene kapittel 4, og fra vers 4 da. Jeg tror jeg leser fra vers 6. Så står det faktisk at vær ikke bekymret for noe. Altså for noe. Og da satt de på senga så tenkte de, ja, ikke for noe, altså ikke for noen ting, for å si det på dialekt da. Absolutt ingenting trenger bekymring for. Og jeg måtte liksom spise og smake på den setningen der, for det ble så stort for meg. At ingenting, men du liksom, du er i den situasjonen, du opplever den smerten, du opplever den problemet eller det som kommer da.
du är mitt I det, men allikevel så har du ett valg. Och då blir det liksom sånt att jag tänkte okej, jag har inte kontroll här, jag mistar kontroll, jag vet inte hur jag ska komma ut av det, men jag välger att stole på Gud. Jag välger att stole på Amen. Det, pappan min. Amen. Det blir sån. Och då blir det så tryggt och då tänkte oavsett vad som sker så vet jag att Gud är med mig. Han ska föra mig ut av den tåka. Och då blir det så starkt det där med var inte bekymret för noe, absolut ingenting. Det är ju väldigt starkt att tänka på att absolut ingenting säger Gud. Och då valde jag faktiskt att vara lydig mot Gud. För det handlar lite om lydighet då. Vi valde att lyda Gud istället för mina tankar och mina rädsel från det jag så eller hört eller följde. Men vi valde Gud för det han säger. Och då tänkte jag att då tränger jag inte tänka på mer. Jag tränger inte att göra något mer, jag bara stolar på Gud. Och då blev det sån halleluja. Ja, är det så enkelt egentligen? Är det verkligen så enkelt? Amen. Och då vill vi avsluta med att läsa resten av det bibelverset som stod i Filipperbrevet 4 från 6. Var inte bekymrad för noe, men la allt som ligger där på hjärtat komma fram för Gud i bön och påkallelse med tack. Och Guds fred som övergår all förstånd ska bevara deras hjärter och tankar i Kristus Jesus. Amen. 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 Väldigt, väldigt, väldigt bra. Hege, och det är verkligen hoppet att du har fått något där. Men du bara säger till oss då, som sitter där, men det som säger till oss att bara ta ett valg. Tror det är väldigt enkelt att bara ta ett valg. Av och till, vi vill gärna göra ett tätt valg, men vi klarar inte det. Hvordan då kan Gud verkligen be oss om att göra något vi inte kan? Vet du vad? Jag har verkligen en god nyhet till dig. Därför det finns Guds nåde. För det Guds nåde, det är för att hjälpa oss när vi inte kan hjälpa oss själv. Då må vi bara ropa till Gud. Det vill säga Gud vet att vi kan vara begränsat. Gud vet att av och till vi klarar inte det. Och då må vi ropa till Guds nåde. Slik att Guds nåde ska hjälpa oss. Nämligen att göra det vi inte klarar att göra. Amen. Så Gud har tänkt på allt. Det är han som skapade oss. Han vet när vi kan. Han vet när vi inte kan. Och han vill hjälpa oss när vi inte kan. För när vi kan, då kan vi göra själv. Amen. Men han har verkligen tillgänglig för dig och mig när vi inte kan. Det är bara att välja och ropa till han. Själv om du verkligen kanske säger, men jag ber och ber, men det sker ingenting. Det är också något som verkligen kan komma i våra tankar, inte sant? Men jag har bett 5 år nu, jag har bett verkligen så, ingenting kör. Vet du vad? Jag må bara säga, det är viktigt att fortsätta att banka på dörren intill han öppnar. Amen. Be om uthållighet så att du kan fortsätta och banka på dörren. Amen. Jag bara fortäller dig. Gud vill inte svikta dig. Han vill till slut komma och hjälpa dig. Det är bara att Guds timing av och till blir förskäll med vår egen timing. Amen. Väldigt bra. Så där ska vi verkligen gå och prata lite samman. Det är så att de verkligen erfarna människor som sitter här, de bara nickar till det. Nu är det verkligen på tid att jag ska verkligen komma med enkelt spörsmål för dere som sitter där ute. Och jag vill först förklara fakta runt alla spörsmålen som vi ska ha här, som har att göra med bekymring. För vi vet att bekymring är en del av livet, det sker oavsett. I Jesu namn, men att vi vet att vi har fått seger över det. Därför är det viktigt att förklara fakta runt de spörsmålen som vi ska verkligen spåra här, så att alla samman kan vara med och följa med. Det är gott, tryggt och mänskligt och ha styrning och kontroll på livet och med livet. Det är verkligen väldigt gott, väldigt tryggt och mänskligt och ha styrning och kontroll på livet och med livet. Och detta verkligen, det är något som inte kommer av sig själv. Ofta det kommer av vanor, det kommer av traditioner, det kommer av rutiner som verkligen på en måte skapar tryggheten hos oss, för det vi verkligen på en måte får det vi är vant med. Ja, och det gör verkligen att de automatiska man verkligen upplever och har verkligen kontroll. Det blir skickligt bra när du har kontroll på livet. Det blir härligt. Amen, amen. Men vi upplever också samtidigt att i den tid vi lever i, det sker väldigt mycket ovant.
väldigt, väldigt mycket ovant. Och verkligen att vardagen har blivit väldigt annorlunda på många måter. Och detta kan verkligen skapa bekymringar för dig. Och kan skapa också livet negativt. För det på en måte eller andra, vi är alla påverkat med det som sker runt oss. Ingen som blir verkligen superman att blir opåverklig alltid. Så det är vårt till att ting sker, det kan hända, det påverkar oss på olika måter. Men vi blir likväl påverkat. Och det påverkar oss negativt när det är bekymring. Och där är spörsmål en som jag vill spåra där. Vådan då? Kan du, var enkelt av dere, definiera bekymring? Och vad verklig bekymring relateras på? För det gör verkligen att vi mister det som är väldigt viktigt. Vi mister den härlig god förelse om att ha kontroll. Och så, hur kan dere verkligen definiera bekymring? Och så, vad relateras bekymring på? Da. Varsågod. Ja, det är många tankar och mycket filosofering över ting. Och jag tänker liksom om det så, vad är definitionen på bekymringar? Mm, mm. Det är konsekvenser av mycket negativa tankar som kommer ofta börjar med för exempel vad och viss och tänk om. Mm. Bekymra sig egentligen är väldigt normalt. Mm. Och det gör jag, men det kommer sånt för vi vill gärna vara... ha det bra, vi var vällycka. Mm. Vi vill inte visa kanske fasaden att det här är en som tacklar allt i livet. Mm. Men det är ingen som tacklar allt i livet. Mm. Bekymringen kommer och går, men det är spörsmål. Så Hege sa att det är inte hur du har det, men hur du tar det. Mm. Ja. Mm. Amen. Det är det Amen. Vi måste ta det och så måste vi lära och bearbeta det. Och vi vet inte så mycket. Vi växer upp som barn, inte sant? Mm. Barna, de är inte bekymrade, de bara springer runt omkring och har det bra. Mm. Men det visar sig att bekymringen börjar komma kanske när 18, 20 år eller 15 år, det är kanske ändå yngre idag. Då. Mm. Du är ungdomstid och då går allt, inte sant? Mm. Och så ser du bli gamla, du får livserfaring. Mm. Så börjar du att bli lite mer bekymrad över kvardagen. Mm. Och jag tänker på det, jag måste ha ett för och nu. Mm. I livet mitt då. Mm. Mm. För jag har någon att gå till med bekymringen för att du växer upp att böja ryggen och arbeta och stå på. Du får inte gå gratis. Och det är en god egenskap att du ska vara uthållande och stolthet och det så är man du kommer till kort till slut. Mm. Och jag har ingen plats att gå till när bekymringen kom. Mm. Det var och inte grejt att dela det här. Och Inge Lisa, det var inte snack om sånt tänk förr i tiden. Ja. Mm. Det var satt på så stolte mask och hålla bit som en tegn och stå på. Mm. Men ändå också bort det spräck i fasaden. Mm. Och du är rädd för att kan andra syns de mena om det. Mm. Och wow. Och jag tänkte på det att vi satt på oss en maske. Amen. Då prövar vi vara en Per när vi ska vara en Jim. Yes. För exempel. Då blir det tungt att leva. Ja, det är sant. Det är väldigt tungt är att leva. Ja, det är sant. Och jag tror bekymringar, jag tror kanske det är sånt jag tänker för min egen del. Att i många år egentligen identiteten i livet mitt. Ja. Till jag var 33 år. Mm. Jag visste egentligen inte vem jag var på en måte. För att jag började att spöra mig och då var jag rädd. Jag fick inte sova bara hvis jag började att tänka på tankarna. Att, ja, vem är du, Jim? Mm. Vad gör du här? Ja. Vad ska du ha? Mm. Bara sådana ting. Ja. Bekymringar. Mm. Väldigt bekymringar för allt sånt där döden speciellt i stunden väldigt bekymringar. Mm. Visste att det är ska jag ändå är det något himmel liksom och sånt men du skyvade det bara undan i många år och var mer upptatt av vad naboen sa och folk i bygden för vi var rädd för det är det människofrykta. Mm. Det var bekymring. Mm. Så amen. Så det är mycket så bett oss. Men jag har funnit en lösning på det, men jag ska komma helt tillbaka till det lite senare. Amen. Väldigt bra. För att jag syns det är väldigt... Det är stora bekymringar och små bekymringar. Och ja. Det är avhängigt av kanske uppväxt, miljö, mm. människa och ungdom. Kan du lära? Mm. Går det med folk hela tiden så är rädd och bekymrad hela tiden så smittad över. Mm. Det är sånt det är livet. Mm.
Mm, amen. Og ja, vi skal ikke si mer om det nå, så amen. Det var en liten start. Ja, veldig bra. Hva mener virkelig andre her? For det virkelig veldig godt å høre, men det var noe du sa veldig bra som jeg vil understreke her, og så går til virkelig. Det kan være små bekymring eller stor bekymring, men alt påvirker oss. Og det var virkelig noe jeg hegget sa som bare, jeg likte veldig. Det alt jeg likte alt da, men det var virkelig noe som traff meg, det var virkelig en bekymring startet med som en liten tanke, men som vokser. Og til slutt blir virkelig et fjell. Og da kan vi snakke her psykologiske virkelig sett, det virkelig blir oppfatning, hvordan vi oppfatter, og oppfatning henger på virkelig tankesett og innstilling. Det ikke det vi skal virkelig gå på. Vi skal være veldig praktiske her i dag. Men jeg virkelig likte at virkelig det vil si at det viktig at man må begynne å tenke hvordan å fange den tanken mens den liten. For virkelig den kan vokse og være stor. Og det virkelig godt oss virkelig å høre det du sa. I tillegg du sa noe som veldig viktig, som andre kan bygge på. Du sa at det mange som virkelig går der ute med perfekt fasade. Allt må vara perfekt och där virkelig blir att där går virkelig andra att tänka att det allt är perfekt och de virkelig på mode blir också bekymret att det är inte som dem och tänka att oj jag är virkelig är dålig men de är väldigt bra men det när du kommer närmare det stämmer inte. Det var otroligt gott sagt och du sa virkelig något som var väldigt viktigt som jag understryker blir som virkelig barn. Små barn som har ikke bekymring, men kanskje små barn de har bekymring når de ikke klarer å finne godteri og få godteri. Eneste tid de kan bekymre seg, det når de ikke får godteri. Men kan det være derfor Gud har sagt at vi ikke kan ta imot Guds rike, hvis ikke blir som små barn? Varsågod, det bare, jeg bare lufter opp. Ja? Jeg kjente litt på det med bekymringen, det du snakket om det med å hvis du ikke mater bekymring, det er noe med det å gi deg mat. En bekymring kan du mate opp og gi næring på en måte. Sånn. Og det er jo noe, da vekster det jo. Og det er jo der vi ofte må prøve å stoppe opp litt da. Hva tenker jeg nå? Amen. Hva tenker jeg nå? Wow. Og så snu wow. Det på en måte. Veldig bra. Der er vel kanskje ungene ikke sånn at de har en bekymring. Ja. Og så snur de ryggen til, og så er den borte. Yeah. Glemt den. Ja. Veldig bra. Det er liksom, så vi burde ha vært mye mer av. Wow. Dette blir virkelig veldig bra. Det vil si du sier at det er veldig viktig at vi må alltid tenke på hva vi tenker om. På en måte slik at vi kan virkelig klare å ha Guds tanke, som vil skape Guds fred, og vil gi oss virkelig styrken på innsida. Wow, väldigt bra, Justen. Du sa här inledningsvis att att bekymring var ju inte något unormalt. Yes. Det vill alltid vara där. Ja. Antingen det stort än lite. Mm. Mm. Och i den sammanhang så tänker jag det är ett poäng att vi ska inte skamma oss för bekymring och vi ska inte bygga skall runt oss själva sånt som du förtalade då. Mm. Mm. För då ändrar vi upp med att ha den bekymringen helt alene. Ja. Wow, det är sant. Och då blir det i alla fall tungt att bära. Mm. Utan att alene om det. Ja. Så man får bekymring så man accepterar att det är inte att säga dagligdags. Ja. Normalt. Och att det är tingen kan som regel kan gärna komma med. Mm. Amen. Det är lite, jag måste hänga lite på den kroken. Yes. Wow. Så är det ganska naturligt det med bekymring och så är det så mänskligt och så är vi så forskjellige. Mm. För det är ofta med mig och Jim, vi är ju två som delar absolut allt. Mm. Men han kan ha en liten ting som är fjöl på en vägg liksom det kan bekymra han. Mm. Och så är det andra ting som bekymrar mig som jag känner att det är jättestort det bekymrar inte han sig för helt att. Ja. Och så är vi så forskjellige som människa och det tror jag är lite viktigt att tänka på. Ja. Vi är forskjellige. Wow. Mm. Amen. Och hvis jag kan da virkelig oppsummere det här, det virkelig sier at Justen sier til oss at det viktig å tenke at bekymring det noe vi kan gjøre noe med alltid. Vi må virkelig tenke at vi skal ikke miste styringen. Vi må be om god styrke til at vi kan klare å gjøre noe med det. Og det helt normalt, det er ikke noe å skamme seg på.
Kjære venn som du hører på, det er ikke noe virkelig å skamme seg på. Jeg må bare si, for vi går videre til neste spørsmål, virkelig det. Jo mer du snakker om din bekymring, jo halvveis løsning det blir. Så når du allerede begynner å snakke om det, da du på rett vei mot virkelig å finne løsningen, for da du allerede oppdaget at det et problem. Men hvis du bare sitter og mediterer det på innsida, så det risikerer virkelig å vokse og vokse og vokse, og til slutt det blir et virkelig fjell som du ikke kan bevege. Ja, amen. Så det veldig viktig å tenke at det viktig å virkelig snakke litt grann om det. Amen. Men du snakker ikke med djevelen om dine bekymringer. Nei, takk. Du snakker virkelig, du må virkelig finne hvem skal du snakke din bekymring til. For det må være rett person. Og det er enkelt mennesker, når du snakker med dem, instead å hjelpe deg, de skaper enda mer bekymring. Dette virkelig, de gjør det til å være enda mer store. Mens andre virkelig du snakker med, halleluja, de gjør det til å være ingenting. Amen, og da blir det lettere å finne løsning på det. Amen, men da går jeg videre da. Det var godt å høre på dere. Hva relateres bekymrings på da? Jeg må bare si for dere som ser på oss der, bekymring er kjempestort tema, for det har å gjøre med hele livet. Det er ikke sikkert vi klarer å ferdig å snakke om alt, til med de spørsmålene som vi har her. Vi har 5 forskjellige spørsmål. Det er ikke sikkert vi klarer å gå gjennom alle, men vi skal bare se hvor langt vi kommer. Men jeg skal bare spørre dere som har erfaringer. Jeg ser på dere med mye erfaringer. Mm-hmm. Amen, og det er godt å dele. Då deler virkelig det dere har erfart. Hva relateres da bekymring på? Og det ut av det som snakkes her, det høres ut som bekymring relateres på noe. Hva relateres bekymring på? Jeg ser just den, jeg tar allerede mikrofon. Vær så god. Nei, det er nok en veldig mangfoldigt, ja, tenker jeg. Mm. Men ensomhet tror jeg er med å skape bekymring, og i alle fall gjør bekymringer stor ofte. Mm, mm, mm. Og så tenker jeg at usikkerhet, mm-hmm, det var nevnt her, å ha kontroll og være sikker. Ja. Det, men det er ikke sikkert det er nok det heller. Ja. Men usikkerhet, ja, det er noe som blir ukjent for oss. Mm. Og det kan trigge bekymring, men det kommer kanskje tilbake til senere, men jeg vil ikke si at det nødvendigvis er negativt. Ja. Mm-hmm. Mm-hmm. Wow, dette vil bli virkelig et hint her, som kanskje virkelig mange der ute når de hører på bekymring, de bare ser det negativt. Men her kommer en vise mann og sier, det trenger ikke å være negativt. Hva mener du om det? Er det noen som har noe her å snakke om det? Eller hva mener du? Hva legger du på det? Fordi når vi hører på bekymring, det bare blir automatisk negativt, ikke sant? Bare, men plutselig du kommer og gir oss et hint at det trenger ikke å være negativt. Hva mener du med det? Nei, det ene er jo negativt, det er noe spesielt. Ja, ofte. Ja. Og så prøver vi å peke på at bekymring kan være rimelig alminnelig. Mm. Med andre ord, det er ikke så spesielt at du trenger å sette deg selv ved siden av eller utenfor samkvem med andre. Mm, mm, mm. Og det andre er jo at bekymring, det tvinger deg gjerne til å reflektere. Amen. Og kanskje skjerpe deg litt. Ja. Og så er det enkelt. Og det er vel de fleste sammenhenger positivt. Og kan være hjelp til selvhjelp. Ja. Ja. Veldig bra. Der du sier virkelig kjempe noe som er veldig viktig, det tvinger deg til å reflektere. Men vi også ser at det er virkelig mange som begraver seg selv med deres egen tanke. Hva mener vi? Hva sier vi da til de som har virkelig, fordi min tanke kan være min egen velsignelse, eller kan være min verste fiende. Og klarer ikke jeg å vinne i min tanke, klarer ikke heller å vinne i vanlighet. Og her du sier til at det tvinger meg å reflektere, og det er sant, det får meg til å reflektere. Men hva da, hvilken slags tanke snakker du om her, når vi ser at mange, og til og med bekymring som er negativt, starter i tanke. Hva mener du da? Eller hva er det du sier til de som hører på oss her? Jo, men jeg tenker at det er viktig å prøve å være bevisst. Aha, amen. Og dermed er jo, yes, greie å se hva som er årsaken til bekymringen. Mm, mm.
Om det ligger utenfor deg selv, eller er det noe du kan gjøre noe med, eller er det noe jeg har behov for hjelp til? Så på den måten så er det hjelp til selvhjelp. Yes, amen. Og det andre er jo at enten du skal på fjernsyn på Sion eller noe annet, ja. Så må du skjerpe litt på forkant. Ja. Og den som ikke er dreven med dette her, han blir jo, er jo litt bekymret. Ja. Det må du bare si. Så det mener jeg med bekymring, at det kan være positivt, og det er legalt. Amen, amen. Det er jo litt sånn at, ikke sant, når vi skal være her nå, så drar det oss litt inn i stoffet og temaet, og så gjør det noe med oss. Ja. Så blir vi på en måte litt bevisst tankene til oss selv, egentlig. Yes. Ja. Så det er jo skjerpende, det er litt sånn rødt lys, da. Ja, ja. Amen. Det kan være greit å få litt rødt lys av det. Veldig, veldig. Ja. Amen. Og det er virkelig sant, fordi det virkelig har vist merke for deg som ser oss. Det er sant, vi må virkelig være bevisst. Men som de sier, det er veldig viktig å tenke på det som hun sa. Det er viktig å tenke på hva er det du tenker om. Du må tenke om det du tenker om. Og det er der virkelig alt ligger. Fordi bekymring er også viktig. Og positivt, fordi jeg søkte ikke Jesus uten at jeg ble bekymret. Jeg fant ut at livet var uten mening. Jeg ble bekymret, og jeg måtte virkelig tenke at det må være noe med noe mer enn meg selv. Når jeg virkelig ikke klarer meg selv, når jeg virkelig ser at nei, det er noe jeg er på leting, og vi ser det virkelig mange mennesker som er på leting, men problemet her blir at av og til vi leter på feil plass. Ja. Og da kommer virkelig mange, da virkelig går til alternative miljøer, til det og det, til yoga, alt mulig, søker virkelig andre krefter som faktisk er ikke med å bygge oss opp, instead å søke virkelig på rettskilden. Så utfordringen ligger hvor jeg skal sjokke min tryggheten, men det er kjempeviktig å vite at bekymring er ikke bare negativt, men det er også positivt hvis du skal være bevisst på hva du tenker om. Og så vite at du må alltid tenke, be Gud om å gi deg tanke som skal være med å bygge deg opp, enn å få tanke som skal være med å rive deg ned. Amen. Jeg tenker jo ofte at når jeg har bekymringer, så er Gud veldig glad for at jeg kommer til han. For det er ofte at vi glemmer litt det i begynnelsen. Mm. At vi begynner å tenke selv og bli kaos i hodet og i tankene. Mm. Og da er det jo det positive i det negative, at Gud venter at vi skal komme til han. For det er ingen andre, og det er ikke noe annet som kan hjelpe oss ut av det. Mm. Så Gud blir som en pappa som sitter og venter at kom hit. Så skal jeg hjelpe deg å si hva du skal gjøre. Mm. Så det er ofte jeg tenker da at den relasjonen som Gud ønsker å ha til oss, at vi må komme til han. Ja. Amen. Mm. Og det var også andre ting som Justen sa, uten at vi bruker så mye tid, for vi må gå til neste spørsmål, og vi har ikke så masse tid lenge igjen på oss. Han sa noe som er veldig viktig her. Han sa at vi må virkelig vurdere når vi trenger hjelp. Fordi det er virkelig mange her i Norge som tror at å be om hjelpen, det er virkelig å være til skamme. Nei takk. Og det er mange som virkelig på en måte derfor det har blitt så mye angst, så mye depresjon, og derfor det blir så mye selvmord, så at folket dreper seg selv, og så videre, og så videre. Fordi folket vil ikke ta imot hjelpen. Jeg må bare si du som hører på oss. Amen. Det er ikke virkelig til skamme å søke hjelpen, men da må du søke hjelpen på rett plass. At du virkelig ikke går på feil plass. Så det var veldig bra, Justen, at du understreker den biten. Anne, fordi av og til, vi klarer ikke oss alene, og vi er skapt for fellesskap. Amen. Vi er avhengig av hverandre. Amen. Veldig bra. Ok, da kan vi gå på neste spørsmål da. Er vi klare til neste spørsmål? Jeg har sikkert glemt det. Amen. Ja, dette var virkelig veldig bra å sitte og reflektere litt om det, og tenke både på den menneskelige perspektiv og på den bibelske perspektiv, slik at virkelig vi kan være med og hjelpe oss selv, og så hjelpe mange. Jeg må bare si til dere at jeg får mye hjelp i min egen preke.
når jeg sitter og forbereder preke. Jeg får mye hjelp selv. Hvor av og til min vakre kone hjemme pleier å si til meg, Albert, du må kjøpe sedd av din egen preke I dag. Og lære ut av det du virkelig har prekt I dag. Amen. Det vil si, vi hjelper ikke bare dere som ser på oss, men vi hjelper oss selv, for vi lik bekymret selv. Som dem sa, når jeg ringte dem og kom og ha på direktesending, de var, å hjelpe Gud! Men samtidig, de var lidige og stille opp. Amen. Så spørsmål 2 da, ja, det veldig mange akkurat nå, som virkelig har masse spørsmål, og en av viktigste spørsmål som mange har, det hvorfor. Jeg møter virkelig mange mennesker I min jobb og I min hverdagen, som virkelig kommer, hvorfor kanskje, hvis jeg kan telle, uten å overdrive, det kan være over 30 hvorfor hverdagen, mellom 30-50 hvorfor. Du bare måten, hvorfor, hvorfor? Og ser du bare små barn, kommer du hjemme, du sier du får ikke sjokolade I dag. Hvorfor? Det virkelig, hvorfor, hvorfor, hvorfor? Det masse hvorfor, og hvorfor viser at virkelig på en måte folk på leting. Og det virkelig kan også åpne og overdrive. Ordet hvorfor kan være iblant de mest brukte ordene I Norge. Som virkelig bare hvorfor? For vi virkelig så fort om hvorfor. Du sier bare sånn hvorfor. Og dette kan være med å skape mye virkelig bekymring. Det kan være med. Og da blir virkelig, og når vi vil gjerne å snakke, det ikke godt. Bekymring gjør ikke godt. Det skaper vondt, forholdelse inni oss. Gud vil at vi skal leve et gledelig liv, et bedre liv. Og da blir mitt spørsmål, selv om jeg må også bruke hvorfor igjen, for å spørre. Da blir spørsmål, hvorfor det så mye hvorfor behov I mennesket her I Norge? Eller I verden, for oss I Norge, vi bor I Norge, derfor jeg spår I Norge. Amen. Og det virkelig kanskje nordmenn som hører på oss nå, siden vi bare bruker norske språk. Hvorfor det hvorfor behov I mennesket? Og så ellers, eller hvordan, fordi vi ser at hvorfor begynner I vår tanke, hvordan spørsmål B på det spørsmål hvordan kan vi kanalisere våre tanker? Eller hvordan kan jeg kanalisere min tanke, slik at virkelig min tanke ikke produserer vondt som skapes med bekymring som kommer, fordi jeg klarer ikke å finne svar på hvorfor. Vær så god. Hvorfor, ja. Ja, hvorfor. Jeg har liksom en liggende sånn hvorfor bestandet. Da tenker jeg ofte at Gud har kontroll. Det så godt å stole på det, at Gud har en oversikt som ikke har oversikt over. Amen. Og det på en måte en sånn kvilestol til meg, en liten sofa for meg å sette meg ned I. Og han har kontroll. Så jeg kan aldri forstå alt. Jeg kan ikke forstå alt. Så på en måte har jeg et lite skrin der jeg kan få lov til å legge alle hvorfor spørsmålene der. Og en dag kan jeg få lov til å Ja, ta den frem igjen og spør den hvorfor. For jeg vet bare at vi kan ikke vette alt. Men det jo veldig menneskelig det å, liksom, vi skal jo ha så stor visdom her I Norge og rundt omkring. Og visdom liksom står så høyt. Men det står noe med at stor visdom, større smerte. Ja. Kanskje vi skal ta med oss det. At vi kan faktisk ikke vette alt. Ja. Vi kan ikke forstå alt. Okay. Men kan vi da bare få lov til å legge det litt bort, og så får vi lov til å stå I det vi har selv. Ok. Så bra, godt å snakke. Det vil si, for Jim sier, du understreker, det kontrollbehov. Så menneske vil ha kontroll, vil vite alt, vil ha styring. Ok, og det viktig å vite at det ikke alltid mulig å få det selv. Ok, vær så god. Jeg tenker på det vi nordmenn vi Vi veldig sånn, det var en som snakket om det, jeg var på skole bort I USA, det var en nordmenn som kom dit, jeg studerte på universitetet der da. Det var ingen som spurte så mye som nordmenn, hvorfor, hvorfor det, hvorfor, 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 jeg vil ha svar på alt. Kanskje vi nordmenn litt sånn, det informasjonssamfunnet vårt, så overflømmer oss med alt.
og ja. Visdom og liksom det kunskap og hele tiden skal vi ha svar på alt. Mm. Og da blir det tungt å leve, for vi har ikke svar på alt. Mm. Det var et problem med meg. Jeg ville ha svar på det jeg kjente og tog på det jeg trodde på, ikke sant? Og når du bygger et liv på det at du fikser alt, det gjorde noe yngre, så vi bygde hus og alt, penger og hadde det veldig bra, så tenkte jeg at, ja, hva er vitsen ditt av livet? Er det bare her? Mm. Er det noen matpakke på jobben? Og så skjedde når ulykken på Inge-Lise, da var Gud åpenbart til faro. Så kanskje ikke ser han vet om hun datte i farskjerm, hun fikk englebesøk og forvarsel på den ulykken. Da begynte tankene og relasjonene med meg å gå. Ja. Men da snakket vi om det i stedet. Da var jeg så stolt at jeg greide ikke å søke. Jeg greide ikke å ha relasjoner til bekymringene eller angsten min som jeg har. Jeg greide ikke å ta tak. Ja. Vi sier at vi skal ta tak. Ja. Det ikke så enkelt å gå til ting. Det menneske når du har problem. Ja. Når alt lett, da alt lett. Ja. Men når alt tungt og vanskelig, da det tungt, da stenger du gjerne igjen. Så da det en plass å gå til. Og, Amen. Og jeg tenkte på bekymringer, bare litt tilbake på de. Når jeg hadde det vanskelig før, når jeg har det så bra, tenkte jeg. Og så kunne jeg gjerne slå på TV-en. Mm. Så fikk jeg se sultkatastrofen i Afrika, ja. Og tenkte, du må skjerpe deg, gutt. Se hvor godt du har det. Da kom jeg til meg selv igjen og var takknemlig for jeg har det så bra. Amen. Og ta før jeg har noe tro på Gud. Amen. Og jeg husker det at jeg snakket om bekymringer. Jeg har en mor som var kristen når hun var voksen. Jeg må ta med det. Og vi, den tiden der så var jeg var en glad gutt som for på fest og danset på bordet og sånn før i tida. Og var med på livet og dro med andre. Og foreldre var bekymret for oss ungdommene, for vi var med en hel gjeng som for. Og det var bilkjøring og sånn. Og så sa foreldre til moren min da, de var ikke troende da, mange av mamma sa, er du ikke redd du for ungdommene? Er du ikke bekymret for Jim og søskene mine? Så sa moren min så enkelt, hun vet du, nei, det er ikke jeg sa. Jeg legger den bare framfor Gud, jeg sa. Kan ikke gjøre det, kan jeg lade, jeg sa. Ja. Og det sa jeg at, nei, det var for enkelt, ja. Ja. Jeg er sånne ting. Men da minnes det også at hun sa, så til, hun la det framfor Gud, hun. Amen. Og en dag så fikk hun det svaret hun har bedt om i mange år. Og, amen. Og i unge som kom til tro, da var jeg 33 år. 32-33 år. Og, amen. Da fikk vi se, da fikk vi også amen. Enda gå til med våre bekymringer. Amen. Og det som var problemet. Ja. Og det kan ikke forklares, det må erfares. Ja. Amen. Det er mye vi har sagt om det, og nå skal jeg ikke si meg. Veldig bra. Er det noe mer som vil snakke noe der? Fordi, ok, hvis ikke. Veldig bra. Det er sant det de sier her, fordi la meg bare komme med noe her for å understreke det de sier. Det at når vi ser på bekymring, bekymring relateres alltid på erfaringer, opplevelse, relateres på minne og så videre, som må virkelig på en måte utvikles, som vi snakket her. Og da er det veldig viktig å virkelig på en måte tenke at jeg skal og så relatere min bekymring på virkelig på en måte noe som vil være med og bygge meg opp. At du gjør et bevisst valg, som de sa, og gjør det. Men da kommer det at du ikke klarer det, og bekymring kommer. Må bare vite si en ting. At det naturlig å vite noe. Det ikke heller at hvorfor spørsmål er alltid negative. Den kan også være veldig positive, som vi snakket om her. Men det er bare viktig å vite at enkelte plassen skal vi som mennesker, vi skal oppleve å bli begrenset. Fordi som mennesker, vi er skapt med begrensninger. Det er akkurat nemlig som å gifte seg med kona mi. Jeg måtte ta risiko. Jeg er så enkelte ting. Ja, hun kan være god kona. For det er ingen som vil gifte seg med kona uten å tenke at hun vil være god kona. Eller ingen som vil gifte seg med mannen uten å tenke at han skal være en god mann, ikke sant? Men du må komme på et punkt hvor du bare sier, ok, jeg ser det, jeg tar risiko. Amen. Hun vil være god, han vil være god for meg. Halleluja, og i dag, jeg angrer ikke på det. Jeg er så takknemlig for den kona jeg fikk, men jeg måtte ta risiko en plass. Og bare tenke at, ja, hun skal være god for meg. Og det er sånn det skal være også med tro. Fordi om vi vil, det er umulig å vite alt. Og hvis vi skal vite alt, vi risikerer å være Gud da. Da blir du virkelig en Gud, og det kan ikke være to Gud. Da blir vi guder, små guder. Eneste, det finnes kun en Gud.
Israels Gud som skapte himmelen och jorden, som älskar dig där du är. Och hvis du inte har tagit emot ham genom Jesus, genom å, och virkelig ta emot Jesus och bli frälst, så där har du en chans idag och säga, jag vill ta emot Jesus. Prova Jesus, han vill inte svikta dig. Om du har provat andra ting, så Jesus vill inte svikta dig. Så du som provirkelig alternativ miljö och så vidare, beklager mig bara säga en ting. Det vill bara fälla dig. Det är bara människor som har begränsat. Men Jesus är obegränsat. Amen. Amen. Så låt oss virkelig tänka att han vet allt. När vi inte vet allt, låt oss koble på han som vet allt. Amen. Men då går vi vidare. Vi har igen någon minut här. Utav det vi snackat här sammen. Är det möjligt att leva utan bekymring? Viss ja, varför? Viss nej, varför inte? Utav det vi snackat här. Är det då möjligt att leva utan bekymring? Jag tänker om det verkligen säger ja, varför? Visst det blir nej, varför inte? Jag tänker att det inte är råd att leva utan bekymringar. Det är en del av livet. Men det är på något på hur vi tar det. Hur vi tar tanken när den kommer. Hur vi brukar den. Och att vi har någon att dela ting med. Mm. Jag har mannen min, jag kan dela allt med. Fantastiskt. Och så har vi en felles Jesus. Ja. Det är ju på den måten. Och så kanske det är andra runt oss, pastorer och andra som vi har runt oss som vi kan dela ting med. För bekymringen kommer. För vi känner ju på ting i kroppen, när vi är sjuka, sant? Känner vi ju på smärta och allt möjligt, så det ligger där. Och då är det ju klart att bekymringen dukar upp. Och så kan vi ju, jag syns det är fantastiskt att ha en Gud och gå till allt med. Ja, det kan vi bara få låta lägga det för oss. Amen. Amen. Och det är tacknämligt för. Ja. Och så har vi ju en del ting vi har i ryggsäcken oss. Ja. Från vi var bittesmå så tar vi med oss och puttar vi uppe och puttar vi uppe. Och då är det ju kjekt att ha en plats där vi kan sätta för oss i ryggsäcken då. Wow. Och bara lägga för oss alla ting. Ja, men. Och det anbefaler jag absolut alla samman. Amen. Jag vet hur det var bara på ryggsäck och den var inte god att bära på. Men att få lov att ha en plats och sätta ryggsäcken, det är helt otroligt. Amen. Det är för oss alla samman och han är sonad där för oss. Amen. Gott att höra, Inges. Jag vill säga lite grann, jag klockan går fort. Ja. Jag tänkte på Bibeln, något som står, men jag ska inte läsa det för det tar lite lång tid. Men jag tänker på det som var för, då du satt din lit till dig själv. Och det var bara du som ordnade upp i ting. För så är det, och så är det ute i världen. De står där, det är sig själv. Ekonomi, det är bara med själv. Du ser det. Alla är så upptatt av sig själv och kärleken ska bli koll. De flesta står i Guds ord. Ja. Det märker vi idag också. Ja. Vi är på den tiden. Mm. Och då tänkte jag på det som står i Matteus 6. Där att Gud snackade om fuglarna och att den före. Och han skapade liljor. Och det är inte något som är så vackert sådär. Och det är bekymringslöst, så säger Gud till slut och uppsummerar att hur mycket mer ska jag ge och docka? Ja. Vi är skapade i Guds bilde, vi är människor skapade i Guds bilde. Mm. Det är det. Det är inte, de fuglarna de bygger inte det här, de bygger sig där och de får mat, de höstar inte, de sår inte så det står. Men vi må jobba och stå på för att äta så det står, inte sånt. Amen. De dyra, de är där. Och så kommer inte mer, ska inte Gud älska oss och vara glad till oss. Amen. Och då står det att, men så står det på slutet där och det syns det är väldigt viktigt. I prövde alltid, jag fann ut det var bra nog och lätt. Albert, när jag snackade om alternativ och allt möjligt så vi söker yoga och allt det där. Men ni var till Jesus en dag. Och där står det, men sök då först Guds rike och hans rättfärdighet. Så ska du få allt det andra tillägg. Amen. Och det kan ni skriva under på. Amen. I halt förra vi, men ni har fått tusen måste andra tillägg med den fria jag fått i hjärtat. Amen. Jag fick se att huset mitt och pengarna mina och allt som jag ägde, det betydde ingenting för livet var så tomt. Det var bekymringar och det var 33 år var jag när jag tog valget till Jesus. Och jag aldrig ångrar en dag på det. Amen. Och det är fantastiska, bägge två fick möta Gud i ungefär tillsammans. Hon har inte tro på något, men vi måste igenom en olycka.
Amen. Så Gud kakka litt på oss da, for vi var først til å se at det var noe mer mellom himmel og jord. Amen. Da værte vi å tro på Gud. Amen. Nå er vi et ekteskap der vi kan få ha Jesus i sentrum. Amen. Og det bare sier til deg, du som ser på, at prøv det. Prøv det 14 dager da. Se om det her. Så ikke så får vi gå tilbake til det livet, ja. Amen. Vi kommer aldri til å angre på det. Ja, veldig bra. Så, veldig bra. Ok, Justen. Og dette blir også som en slags hilsen. En ikke siste hilsen, for vi skal komme tilbake igjen. Amen. Men en hilsen til de som hører på oss akkurat nå. Men det bruker bare skremme folket da. Blir siste hilsen fra meg, da går jeg til himmelen, takk og lov. Men jeg vet at kona mi liker ikke når jeg sier det. Men poenget er at jeg skal leve lenger. Men det er veldig viktig å tenke at vi må ha en hilsen, personlig hilsen også, som dem kan virkelig være med å dele med dere. Varsågod. Justen, så du skulle snakke litt og Hegge. Ja, det var egentlig på spørsmålet ditt. Ja. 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 Nei, jeg har ikke god tro på at vi greier oss uten bekymringer. Ja. Utenfor det vi har sagt. Og kanskje vi skal være glad for det. Ja. Men det var påpeket her innledningsvis at det er hvor vi tar det. Ja. Om vi lar bekymringene styre oss, eller vi kan styre bekymringene. Ja. Og det som er viktig å akseptere at det kommer. Og på den måten, hvis du ikke aksepterer det, så kan du ikke gjøre noe med det heller. Da grev du det inn i deg selv. Og det er viktig å kunne dele med andre. For å både få perspektiv på, det er ikke sikkert denne bekymringen, det er så kjempestor. Ja. Den er kanskje en bagatell som mange andre har hantert før. Ja, ja. Ja, det er sant. Det var det. Veldig, men just en forvirkelse, om vi kan få 3 minutter over, 5 minutter over, det er ikke farlig. Men når du sier det er viktige spørsmål som kommer her, som folk som ser oss må høre på. Når du sier det, når dere sier det, lever virkelig Gud når han sier at vær ikke bekymret. Det ser ut som en befaling da. Hvilken perspektiv kan du lage her når virkelig Bibelen sier vær ikke bekymret? Og vi ser vi ikke kan virkelig leve uten bekymring. Hva mener du om det, kort sagt? Ja, veldig kort, så tenker jeg at, som vi sa i sted. Ja, at, derfor jeg spurte deg slik, for de andre må høre hva vi har snakket om her. For første inntrykket når du leser den setningen, så er jo bekymring fryktelig negativt. Ja. Og vi har allerede sagt at det behøver ikke være negativt. Aha, ja. Og det andre er det som, når du siterer bokstavelig det som står i teksten. Ja. Så handler det om å være i bekymring. Ja. Yes. Og det kan nok fort bli både vanskelig og sykelig. Ja. Mens det derimot er å ta imot bekymringer og bearbeide. Ja. Yes. Det er noe helt annet. Når Gud sier det, så er det for at han vet at bekymringen kommer. Ja. Veldig bra. Og det var veldig bra sagt. Bekymring kommer, men det Gud sier er at vi skal ikke være i det. Men vi skal velge virkelig å ta det på en måte som gjør at vi kommer ut av det. Det handler om å være inne, at vi skal ikke være i det, men vi skal virkelig på en måte komme ut av det. Og det vet Gud at av og til vi klarer ikke selv, men da kommer igjen Guds nåde i bildet her. Amen, slik at du skal huske på Guds nåde alltid. Hegge, du kan virkelig bare ta en siste hilsen, en hilsen for dagen, bare i dag. For du skal leve mange, mange år. Men for å avslutte programmet her i dag, hva er din hilsen til de som ser på oss også? Siste hilsen, ja. I kveld, det må være at ikke se det rådvillig omkring. For det at Gud, han ønsker ikke at du skal være bekymret. Han vil ikke at du skal ha det vondt. Han vil at du skal komme til han. Så se det ikke rådvillig omkring, men søk han av hele ditt hjerte. Amen. Amen. Ja, veldig bra. Det var virkelig veldig godt. Er det noen av dere, for vi har bare noen sekunder igjen, for jeg skal avslutte her, som har noe spesielt som du føler du har glemt, som kan være å betrygge de som ser oss her i dag. Amen. Slik at de kan få enda mer mot og motivasjon, og så tenke at du er ikke alene, Gud er med i Jesu Kristi navn. Så det er virkelig at du er hjertelig velkommen. Hvis det ikke er noe, da vil jeg avslutte. Her får virkelig den times refleksjon. Ser det ingen, da må bare først takke dere som virkelig deltok på debatten. Amen. Og det var veldig godt å høre hvordan dere sitter og reflekterer.
och filosofera lite. Det trängs. Amen. Slik att vi kunde vara med och verkligen styrka de andra som är där ute, både kristen och icke-kristen, för Gud älskar alla. Gud älskar kristen och älskar icke-kristen. Halleluja, om du ser oss, du icke är kristen, Gud älskar dig, men vi kan varför ge dig möjligheten till att ta emot frälse. Amen, och ta emot Jesus i ditt liv. Där vill du verkligen bli icke detsamma igen i Jesu namn. Där har du verkligen evigheten in i perspektiv. Amen. För det är viktigt att tänka på evigheten. Halleluja. Må varje si tusen tack till Justen, tusen tack till Hege, tusen tack till Inge-Lise, tusen tack till Jim. Det blir inte sista gången, så vi kommer till att invitera dig igen för att reflektera om andra ting som är väldigt viktiga i detta livet. Och för du som hör på oss, halleluja, så du må inte tänka att du inte är kristen om bekymring kommer. Nej, du är kristen. Du må inte tänka att något är galt med dig om bekymring kommer. Nej, det är ingenting som är galt med dig. Du må inte bruka energi i att avvisa bekymring, men du må verkligen bruka mer energi i att verkligen hantera det på en riktig måte. Amen, slik att du kan få seger, en seger som Jesus har allerede gitt dig. Än att tänka, varför jag får bekymring igen? Nej, bekymring vill alltid banka på dörren. Men du må alltid veta att det är något som hör dig till. Amen, bekymring hör djävulen till. För vi som tillhör himmelen, det är bara glädje, det är bara styrke, det är bara motivation, det är bara verklig godhet och seger, för Jesus har allt för oss. Gud välsigne dig, Gud bevare dig i Jesu Kristi namn. Och för att avsluta må bara säga igen att vi håller och bygger nytt bygg. Roar kan spela din lite grann igen. Det är så det är begynnelsen kanske. Visst du vill vara med och stötta oss, där är VIPS som kommer. Det är 100, det är 100 347. Det är verkligen, ska jag igen. Amen, det är, yes, där är verkligen det. Amen, i Jesu namn. Om du vill verkligen vara med och stötta oss, vara med och bygga detta bygge som vill vara till välsignelse för många. Amen, och som vill vara välsignelse till hela distrikten. Amen, halleluja. Så du är hjärtligt välkommen till att vipsa på 100 347. Men du må göra det godläget på hjärtat. För det är när du ger med hjärtat som du kan bli välsignad tillbaka. Amen. Det är när du ger med glädje som du kan verkligen bli välsignad tillbaka. Inte när du följer sig och blir tvingat. Vi tvingar ingen. Men vi vill att alla ska få möjligheten till att bli välsignad. Därför vi utfordrar dig till att ge med glädje. För detta bygge är något vi äger samman. För det är ett bygg som är Guds bygg i Jesu namn. Amen. Gud välsigne. Vi ses på söndag klockan 15. Jag vill bara be dig till oss. Vi ses. Hej. Ha det. Ha en fin vecka. Amen.